Hva skal jeg spille inn her, da, tror du? Den inneholder forskjellige ting. Her har vi tamburin. Store tamburin, tror jeg. Ja. Og her da, enda en tamburin, som litt mindre. Og så har vi enda en tamburin, står det her, som kan festes på. Det kan festes på trommene. Her har vi faktisk en liten bongo-tromme, som jeg kjøpte. Hva kjøpte jeg den, da? Det er pannen. Ja, nå har vi den. Men det jeg skal bruke først, er det trommestikker, og det er egentlig trommeleggen her da. Det er her nede. Og hva er det jeg tror? Jo, det er jul! Det er jul! Ja, jul og jul. Det blir jo ikke noen julestyr med lyden her, er det det?